Sitt! Ja da! Hvor mange spark har du hatt på ballen, man? Et spark på ballen, da har du. Kan ikke bare fortsette sånn, folkens? Dere, dette var sinnssykt gøy, da. Deilig! Fint tilbake, dette var nyttig bra. Full fortjent. Kom an, Elia. Du skjønner to ganger. Øystein, du. Øystein er en mann av store ord, må vi høre. Det er helt sinnssykt bra, gutter! Dette er gøy! Dette er gøy! Tre ganger. Ja, så fortsatt jeg. Det er høy! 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 Det var deilig. Var det ikke det? Ja. Lumpeskudd egentlig, men sånn at det var bra. Ja, ja. Gratulerer med seieren. Tusen takk. Hva synes du om søgnet stikker av med stort i at de etteranmeldt og ikke skulle være med i den turneringen og stiller med en keeper som er ute i spill, så må de jo være stor fornøyd. Ja. Og jeg synes de hadde godt tak på kampen. Det var siste kvarter av ordinær tid. Synes jeg de ble litt presset. Mm. Men jeg synes det var en full fortjent seier til Søgne. Så vi gratulerer Søgne. Godt å høre fra en god Kristiansander. Takk. Hei, Jakob. Ja. Nei, dette var vittig gøy. Det var på håret i dag. Det var virkelig på håret. Jeg vet ikke hva det var. Vi ble presset godt tilbake, men alt i alt hele kampen så synes jeg egentlig vi har fortjent at vi fikk satt. Det var jo veldig mye bedre første gang. Ja, det var det. Litt sikkert. Nei, det gjør akkurat det de ikke gjør. Nå skal vi bare opp og løfte den gigabøtta. Det skal bli sinnssykt gøy. Hold det bra, bli med. Det er nydelig. Se det. Gratulerer. Hjertelig takk. Hva sier vi nå? Vi sier bare vi er stolte av guttene, og de har gjort en formidabel jobb. Litt blandet lag måtte vi ha, på grunn av en del var bortreist, men de som sto igjen her og sto de, løper helt ut. Fantastisk bra. Kai skutt og velger det. Veldig gøy. Kai er en fin mann. Skal ikke undervurdere Kai. Han har sett et par fotballkampen i sitt liv. Han har sett et par. Er det manko på? Kjønn! Gratulerer! Tusen takk! Du spiser litt øyne. Jeg har fått sånne padder, sånn salte padder, og de vet at jeg liker det så godt, så det var ikke det. Det var jo like spennende som i går. Første omgang veldig bra, andre omgang mindre bra. Kjørt litt da, trøtte. Er det riktig oppfattet? Det var en god oppsummering. Vi sleit virkelig, så vi er ikke de som legger oss bakpå når vi leder, men vi ble trøkket bakpå, og da valgte vi å legge om litt og se om vi kunne stå an av, men så fikk de jo en par minutter før slutt. Så. Og så kom vi til Golden Goal, så satt vi inn en ny spiller, han hadde en touch, den gikk av seg i kassa. Det hender jo av og til at den føler at den, det hender av og til at den føler at det klaffer, men det er jo ikke alltid. Så, det er jo en søgnetrener som har sagt at det var trening i verdensklasse, coaching i verdensklasse. Ja, det vil jeg jo i grunnen bare sette to streker under. Gratulerer! Ja, men kan jeg si en siste ting? Altså nå i Søgne er det litt gøy, for vi har nesten 50 spillere i juniorklassen. Og det tror jeg ikke har skjedd før. Vi har et junior 1 og et junior 2. Og så har vi et seniorlag som Svein Enersen virkelig har fått opp og frem. Og jeg synes de imponerer kamp etter kamp med unge, gode spillere. Mange av de juniorer. Så det er mye spennende som står foran oss nå, og vi samarbeider godt, Svein og meg, og jeg tror flere av disse etter hvert får nok en mulighet når Svein finner de gode nå. Kommer det ned og får noen pizza på dårlig sted? Takk.